Sexton. Sexton. Ok, vi skal gå fort igjennom denne her fartsmålingsproblemet som vi sleit mye med. Men vi har en løsning her. Åpner de to datasettene reg 1 og reg 2. Sletter resultatet. Og så går vi gjennom en loop. Hvis en av de filmene, hvis vi kommer til slutten i en av de tabeller, da kan vi bare gi oss. For vi kan ikke gjøre noe med bare én verdi. Verdier reg 1 som ikke finnes i reg 2 er uinteressante. Verdier reg 2 som ikke finnes i reg 1 er uinteressante. Så når en av de to slår til, at vi kommer til slutten, hopper vi, stopper vi. Så har vi to like registreringsnummer. Det er det ene tilfellet vi har. At begge to er, jeg tok noen eksempel her, det var ikke dumt i det tilfellet her for å fortelle hva vi egentlig håndterer. Så her håndterer vi likhet, men vi må passe på at hvis vi er reg 2, har et tidspunkt som er mindre enn reg 1 sitt tidspunkt, altså at for eksempel vi har 100 her, tidspunkt 100 og tidspunkt 90 her, da må vi gå videre i filen og se hva vi finner. Og da har jeg laget jeg noe som heter flytt neste. En enkel liten funksjon som flytter oss neste. Det var bare for å flytte neste 1. Den flytter reg nummer 1 frem og husker hva vi hadde før. Og flytt neste 2, den flytter reg 2 frem. Da trenger ikke vi huske noe som helst. Og de returnerer begge to false dersom vi er kommet til slutten av fil. Så jeg sier at hvis vi får returnert en false derfra, så kommer vi til slutten av fil. For det er klart at i og med at vi leser fremover inni her, så kan vi møte slutten av fil inni her også, og ikke bare her. Det er noe vi må ta hensyn til. Av og til leser vi bare ett sted, og da er det greit, da kan du kontrollere på det stedet, men her leser vi inni fil. Så her er det slik at hvis vi har tidspunkt 100 i R1, og tidspunkt mindre enn 100 i R2, så må vi skippe, på det tidspunktet 90 kan ikke vi bruke til noe. Vi kan ikke si at den har kjørt på minus 10 minutter. Så nå skipper vi inntil vi får et tidspunkt som er større enn det tidspunktet her. Flytter vi neste, kommer vi til slutten av fil, hopper vi ut. Greit. Hvis det ikke er tilfellet, så har vi en annen sak her. Det at vi har R100 og R102. Så samme bilen R, altså det er ikke registreringsnummer R100, det er registreringsnummer R og tidspunkt 100, har passert boksen to ganger. Sant? I den situasjonen vi hadde her, kjørt sånn, der blir det boks 1, og her blir det boks 2. Og da skal vi ha det siste tidspunktet, så hvis det er det tilfellet, så spoler vi oss frem, men da må vi hele tiden huske det vi er på, for det kan jo hende at det neste tidspunktet er langt ute i hytta heit, vi må bruke det første vi hadde. Så derfor må vi huske når vi går fremover. Men det er den flytt neste 1, hopper et hakk frem, men husker de verdiene. Og det er betingelsene for å gå frem. Og da har jeg fått to tidspunkt som jeg kan sammenligne. Jeg har to like registreringsnummer. Jeg har to tidspunkt, og så regner jeg ut tiden og farten. Og hvis den er større enn farten på strekningen, med feilmargin på 3 km, i så fall setter jeg den inn i skurkeregisteret. Ok, hvis ikke like, så kan reg 1 ha et regnummer som er større enn reg 2 sitt regnummer.
Da må jeg flytte reg 2 frem. Ellers kan det her være mindre enn det her, og da må jeg flytte reg 1 frem. Veldig enkelt. Vi blir litt, men altså, problemet her er at vi er koblet til den virkelige verden. Og i den virkelige verden så skjer det dumme ting som roter opp i systemet vårt. Vi skal se på 2 andre problemer senere nå i denne forelesningstimen. Det ene er neste øving. Vi skal lage en sånn leseindeks. Jeg var på et foredrag her med en Raimond Aare, jeg husker aldri. Han holdt et foredrag om lett skriv godt, og han poengterte mye en sånn leseindeks, der du kan putte inn en tekst og får du vite om han er lesbar eller ikke. Det er veldig enkelt. Det går på lengden på setninger og lengden på ord. Og selvfølgelig er det, må det tas med mange klyper salt. Men tenkte vi, det var en fin oppgave å lage. Det som fordeler er at det er veldig definert hva vi skal gjøre. Det er ikke sånne problemer her i den virkelige verden. Skal vi også se på neste øving, som er samordnet opptak. Vi skal lage den algoritmen som samordnet opptak bruker for å ta opp studenter til studier. Men der også er det ingen som passerer bomstasjonen 2 ganger, eller passerer en fotoboks 2 ganger, for det holder vi orden på. Vi har personnummer, studentnummer, vi har en ID på alle studier. Altså har vi definert en kunstig verden, der vi bestemmer hva ting skal være. Det som er problemet her, er at dette programmet gjenspeiler en fysisk verden, der folk kan gjøre mange ting. Ok, så det var det som var dette programmet her. Jeg laget en annen versjon. Og her har jeg dato og tidspunkt i stedet for den integram vi hadde i prøveversjonen. Og det dere ser er at denne her er så å si identisk. Hele koden her er helt make. Det eneste her, i stedet for å ta de 2 tidspunktene minus hverandre, så bruker jeg denne her date-diff-funksjonen i Visual Basic. Det er bra. Den tar dette tidspunktet minus dette tidspunktet. Jeg må alltid tenke på det, men det er omvendt i forhold til meg da. Men jeg vil nå si at det var omvendt var naturlig. Men du får noen negative tider første gang du gjør det her, og så oppdager du at du må snu på de 2 her. N betyr at du får minutter. Hvorfor ikke M? Jo, for M gir deg måneder. D gir dager. Y gir år. H gir timer. N gir minutter. M-en var opptatt, altså blir det N. S gir sekunder. Og denne her takler overgang fra en dato til den neste. Et av de eksempler jeg har, vi skal kjøre der, så det ligger et eksempel der vi har det. Tar han skiftet av sommertid og vinter? Nei, det tipper han ikke ta. Men vi løste det som det du foreslo sist. Vi sier vi kjører på GMT her i programmet. Og så bare konverterer vi på utskriftene når vi skriver ut bøter av hva slags tidspunkt vi passerte. Da bruker vi norsk tid. Greit, så det var ikke store endringer. Vi kunne godt tatt. Men fordelen om vi tester, så er det fordel å ha rene pene tall, integram, minutt, 1, 2, 3. Når vi tester, så blir det litt mer komplisert av dato. Altså kan det være lurt å kjøre med integram, sånn som vi har gjort her, på minutter, og så helt til slutt bare legge inn datoen. Litt verre å lage gode testtall. Yes, det var den. Da skal vi se på øving 9. Her er et eksempel på lix.se. Vi kan gå inn og se på det eksempelet. Har ikke vi en Internet Explorer her? Den er svensk. K
klistre inn tekst. Han bruker jo norsk. Han er svensk denne her, men nei. Analysera. Mycket lättläst. Barnböcker. Det är alltså övningsprogrammet deras. Okej. Okay. Den liksindexen, kan vi stå an? Antal meningar, antal setningar, alltså hvis vi snakker norsk. Antal ord. Antal ord med flera än 6 tegn. Det är L. Genomsnittlig setningslängde. Det är O delt på M. 31 del på 4, for 775. Andel lange O, LO er L del på O, ganger 140%, 16% av O'en er lange. Og liksen, den er LM pluss LO, er 24 i det tilfellet her. Og så, tolkning har jeg ikke gittet, men dere kan jo legge inn, hvis dere vil. Så skal vi ha en O-liste. Og den var litt tåpelig nå, for det samme ordet ja. Jeg bare legger inn en setning til. For jeg vil ha litt ord med forskjellig. Da fikk vi noen med 3 på 4,3 ganger, og de her 4,2 ganger, og noen 4,1 gang. Dere skal også lage en sånn frekvenstabell. Og så har vi her meningsoppdeling. Det er setningsoppdeling. Det er den lengste setningen kommer først. Det er den nest lengste. Hvorfor C kommer her, forstår ikke jeg. Det. Se, men... Ja, for at du er punkten både før og etter C. Ja. Men hvorfor kommer ikke den ned som den? Jeg trodde det var her bare... Nei, det er ikke, her er ikke indensert at det er lengste. Nei, det er bare setning 1, riktig 2, 3, 4 og 5, ja, nettopp. Det synes jeg var litt rart. Men det var kanskje bare for å se hvordan han har tatt opp setningene, for du forstår at han oppfattet det som en setning. Og det kan jo skape litt problem på den statistikken, for da får du en setning som er veldig kort. Ja. Ok, så det er riktig. Men det jeg har gjort er at jeg har vist de lengste setningene her, og de korteste setningene. De lengste setningene i en boks, og de korteste i en annen boks. Skal du vise alle setningene, så kan det gå litt tregt. For vi skal gjøre det litt mer avansert. Vi skal ha muligheten til å legge inn ikke bare tekst i en tekstboks, men dere skal også få lov å oppgi et filnavn og lese teksten fra fil. Så du kan gjøre det her også. Du kan vel ha en klipp. Det her er klipp, så kan du ha en hjemside, en webside eller et dokument. Vi skal ha en tekstboks her for å klippe inn tekst. Akkurat som det her, med en analyserknapp, og så skal vi ha en stedet du legger inn en filreferanse, og sier du analyser fil. Markens Røde har vi som case. Meg og Hamsun kom helt likt ut, han fikk også en sånn O-lengde på, i snitt på en sånn liksindeks på 24. Så det er veldig stor likhet mellom den øvingen 9 og Markens Røde, ifølge den her. Det her er en lett oppgave, men omfattende. For hva skal vi gjøre? Vi skal lese inn. Satte på det der. Står du på? Ja. Ja. Lese inn en tekst. Enten fra tekstboks eller fra fil. Men du skal gjøre det samme med teksten, enten kommer fra fil eller tekstboks. Altså vil jeg foreslå, legg det her inn i en string som heter data. For da kan du si,
analysere den der data. Enten overføres som parameter, men det kan godt hende at det skal være en global variabel. Så det er klart i toppen av programmet, da trenger jeg ikke å overføre den, og spare litt tid på det. Så hva har du gjort da? Jo, da har du sagt at enten data kommer i tekstboks, eller det kommer i fil, så er det samme skiten. Men vi må altså da, hvis det er fra fil, så må vi lage program som leser fil. Det jeg gjorde, så jeg tenkte at her kan gå litt sent, det var at jeg leste 100 linjer om gangen i hver omgang. Og så bare satte jeg sammen de. Så jeg kunne lese mange ganger da. Men ikke forsøke å være avansert. La lese hele Markens grøde, det går helt fint. Det eneste stedet står på når du skal skrive det ut, disse her setningene. Ok, analyser. Så nå har vi sagt, uansett hva som er kilden, så ender vi opp med en string data som inneholder teksten skal analyseres. Ok, vi skal finne ord. Og hva er et ord? Jo, et ord er noe som er oppdelt av tegn. Det der er et ord, for det starter her. Det er litt dumt, vi må håndtere starten spesielt, men vi kan jo bare legge inn en blank i starten, så har vi løst det problemet. Så det ligger mellom to blanke. Det ordet her ligger mellom en blank og en parentes. Det ordet her har endet opp med punktum. Dette her er skilt av en blank og en blank. Dette her, aksess, er skilt av punktum og en blank. Ok, hva er det som kan skille ord? Det må vi se på skilletegn. Og skilletegn for ord, det er blank, det er punktum, det er komma, det er utropstegn, det er parentes. Parenteser begge veier. Kan det være en bindestrek? Det får vi diskutere. Jeg lot bindestrek være en del av et ord. Spørsmåltegn. Kolon, semikolon. Er vi fornøyd? Legg de der inn i en konstant. Deklarer private konst o-skiller s-string lik punktum, komma, bla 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 bla. Sånn. Og så, når vi lurer på om et ord finnes eller ikke, eller tiltegn, så kan vi se if instring, og da har vi teksten vår. Ja, vi kan ta det etter hvert. Vi skal ikke gjøre det sånn. Skilletegn, så må vi ha setningsskilletegn. Vi skal jo telle opp setninger også. Og hva er det? Det er punktum. Og det er utropstegn, og det er vel spørsmåltegn, og kolon, men kanskje ikke semikolon, litt avhengig kan vi definere en setning. Kommer kanskje, skal vi også ha. Det er de vi har. Ja. Så vi skiller mellom de tegnene som skiller ut to ord, og de som skiller ut en ny setning. Hva jobber man nå? Se, vi leser inn en linje. Eller hvis vi ser på teksten data. Og så sier vi for p lik 1 to lengden på data. Og den p'en kan være deklarert som lang. Bare for sikkerhets skyld. Det kan hende du har mer enn 16 000 tegn i den her. Og så tar teksten da, for å sjekke og så sier vi, det er vårt eksempel her vi skal se på, og så sier vi at startord er lik 1. Yes, og da kan vi kanskje gå fra p lik 2, så er vi allerede, nei, hvis jeg går fra p lik 1,
Og så spør vi. Det neste tegnet vi har, det er altså mid. Data, komma p, komma 1. Det er det neste tegnet. Mid plukker ut tegn nummer p fra teksten data med lengde 1. Og hva er det vi er interessert i nå? Jo, if instring, og hva kalte vi det? Ordskiller. Ja. Jeg skriver på nytt igjen. Jeg tror han begynner med starten her. Jeg husker ikke syntaksen, men den kommer jo opp når du skriver. En er starten. Ordskiller. Mid. Data. Komma p, komma 1. Hva det sier der? Jo, hvis det neste tegnet er i stringen ordskiller som er laget her, så vet jeg at jeg har fått et skilletegn. Den exit for. Så det jeg gjør, jeg leser teksten. Og så hvis jeg finner et ordskille, så hopper jeg ut, og da vet jeg at jeg har ord som begynte fra start, og gikk til den p-verdien jeg har nå. Da har jeg fått lest første ord. Hva skal jeg gjøre med det ordet? Jo, jeg skal telle det opp. O, som er antall O her, er lik O pluss 1. Jeg skal telle det opp hvis det er større enn 6 tegn. Hvis lengden på det ordet er større enn 6, så skal L være lik L pluss 1, for L var antall lange O. Og så skal jeg putte det inn i en frekvenstabell, og da kaller jeg en rutine som heter kall sett inn frekvens med ordet. Og sett inn frekvens skal da gjøre, hva skal jeg gjøre? Jo, jeg skal putte ord inn i en frekvenstabell. Kan gjør du det? Det har vi gjort før. Vi leter gjennom tabellen. Hvis vi finner ordet, teller vi opp antall med 1. Hvis vi ikke finner det, legger vi det inn med antall lik 1. Nå skulle denne der være sortert på høyeste frekvens. Det er to måter å gjøre det på. Det ene er å bare legge inn i frekvenstabellen og gi blaffen i sortering. Og sortere etterpå når vi skal skrive ut. Det andre er å sortere underveis. Så vi skal se litt på det. Dere må selvfølgelig i en loop utenpå her, så gå gjennom hele filen og sånne ting. Så kunsten her er å ikke lage ett stort program, men lage mange rutiner som gjør forskjellige ting. En som henter inn data fra fil. En som finner neste ord. En som finner neste setning. En som setter inn i frekvens. En som setter inn i den setningstabellen som vi hadde nedi her. Tenk på en ting. Hadde det ikke bare gått å bruke mellomrom i stedet for i skilletegnene for å få hvert ord? For det er et mellomrom mellom hvert ord. Er det greit? Nei. Her. Vil du ta med punktene i Access? Nei. Du vil stoppe der, sant? Og det er ingenting som sier at han er blank der. Det er jo pent og pyntelig og blank etter punktene, men det er jo ikke et krav. Så. Sant. Sant, du har mange typer setninger. Hvor er du? Jo, avsluttes av et spørsmåltegn. Så du må nok ta med mer enn blank, ellers vil du telle feil. Ta frekvenstabell da. Hva gjør vi da? Vi lager et eksempel. På av i, det er de proporsjonene som forekommer mest ganger i norsk. Og sier vi får et nytt ord, av. Eller så er det et nytt ord som ikke finnes. Mitt. Vi går inn hit, vi leter til hit, som er antall ord vi har. Finner det ikke, legger det inn på slutten. Med antall 1. La oss si at på antall 3, av har 2, i har 1, og mitt har 1. Fair enough. Nå er det frekvenssortert. Men hva hvis vi legger inn av her?
Vi går inn hit, går ned, finner av her, endrer 2 til 3. Da er det to tilfeller. Det ene er at av ligger riktig i rekken. Nå skal vi sortere baklengden med det høyeste først. Vi ser på den, der står det 3, der står det 3. Da er vi fornøyd. Vi kunne selvfølgelig sortere alfabetisk hvis det var lik frekvens, men det er det ingen som bedt oss om å gjøre. Og med store tekster så vil ikke du ha så mange like frekvenser. Det er bare sånne bittesmå tekster, sant? Ok, vi er fornøyd med. Men hva hvis det sto 2 her, og den de 3? Da må du bytte om de 2. Så A kommer opp hit med 3, og hva stod det før på, kommer ned hit med 2. Og så spørsmålet, trenger du å flytte videre? Jeg har gjort det, jeg lagde programmet, så flytter jeg videre, for jeg tenkte, ok, nå sammenligner jeg den med den neste. Ja, fordi at den neste kan også være 2, sant? Så du kunne stått noe her, x, 2. Da må du bytte enda en gang. Så du bytter 2 og 2 oppover, så lenge av sin frekvens er større enn den sin frekvens. Så dette er en forferdelig enkel sortering, sant? Så du bare sorterer etter hvert du setter inn en. Alt som er under her er uinteressant, for det ligger rekkefølge likevel. Og ofte kan du sette inn og finne ut, ah, vi bare teller opp, vi ligger i riktig rekkefølge. Men av og til må du skifte posisjon, og da må du gå opp hit, sjekke hver, og så er det som en fordel, når du gjør det her underveis, så er det her alltid frekvenssortert, så det mest hyppige ordet står øverst. Og hva er det mest sannsynlige ord du møter neste gang? Jo, det er et av de ordene som står øverst her. Så det her går veldig tjukt, fort og effektivt. Men lag en egen sånn subrutine for innsetning av frekvens. Og sammen med innsetning av setning. Nå har jeg misforstått litt, for jeg sorterte setningen på størrelse, men han egentlig viser bare setningen etter hvert, så dere kan gjøre hva dere vil. Så den løsningen her, hvis vi skal bestå av flere sånne subrutiner satt sammen til et program. Og typisk sekvens vil være, få tak i data, enten fra tekstboks eller fra fil. Hvis det er fra fil, så må vi kalle prosedyren lese inn data fra fil. Det har vi gjort før. Så leser jeg inn dataene og legger det i dette stringen data. Og så vil det være å analysere. Og analysere vil da bruke en sånn som frekvensopptelling og setning. Husk orden på setningen og sånne ting. Og så er det å skrive ut resultatene til slutt. Jeg skal ikke snakke så mye mer om det her nå, for vi skal heller snakke om litt om det på onsdag også, så dere får ha tid til å se litt på det. Men det er en helt grei oppgave. Vi skal lage disse indeksene her. Og jeg, når jeg lager programmet, så brukte de samme bokstavene som svensken her. M var antall setninger, O var antall ord, L var antall lange ord, LM var gjennomsnittlig setningslengde, og LO var andel lange ord, og så liksen. Så brukte de samme bokstavene inni programmet. Så har de bare tekstbokser dyttet resultatet ut i. Er det noen spørsmål om det her? Ja, han der foreleseren la så veldig mye vekt på denne her. Men ikke verden at vi klarer å lage det i løpet av en øving. Men det er litt greit, for det er sånn teksthåndtering. Det har vi gjort før, dere kan klippe fra gamle program. Og så er det litt små beregninger. Da kan vi gå videre med det som vi skal egentlig gjøre i dag. Vi skal se på samordnet opptak, eller vår vurdering av den. Og her har vi, nei, PPT. Ikke bruk dagen nå på det her, jeg skal ha PPT-en i. Der fikk vi an.
Ok, hva gjør samordnede opptak? Jo, de takler søknadsprosesseringen fra så å si alle institusjoner i Norge på årsstudium og opp til bachelornivå. Master vil de kun håndtere hvis du starter på et master helt fra begynnelsen av, hvis det er et femårig løp. Hvis det er 3+2, så håndterer ikke samordnede opptak det her. Ok, hva slags problemer har vi her? Studenten jeg inn ønsker hvilke studier de skal inn på. Og så er det en setning som jeg glemte her. Vi har selvfølgelig antall plasser for hvert studium. Det er viktig. For hver student så har vi ID, et personnummer, et søkernummer, hva som helst. Vi har opptakspoeng, og vi har et antall studier som vedkommende søker på. Men én er det som denne her fyren helst vil inn på. To er det som er nest helst vil inn på, og så videre. Så det er prioritert rekkefølge. Og så hvert studium er identifisert med en kode. Så vi har en unik navn på et studie. Ok, målet er at vi skal tilby maksimum en plass til hver student. Hvorfor skriver jeg maksimum? Vel, hvis du bare har søkt på medisin i Oslo og har dårlige karakterer, så får du ingen tilbud. For du kom ikke inn på det studiet du søkte på. Så det er maksimum. Men enten 0 eller 1 plasser får du. Og hvor skal du komme inn? Jo, selvfølgelig på det høyest prioriterte studiet. Og vi gir blaffen i ventelista. Hvordan skal vi løse det her? Så hadde jeg vel en fol til. En student kan søke på mange studier. Vi skal ta. Vi tar vekk den der. Glem denne. Ok, hva er problemene her? Problemet er at P søker på... Han kan komme... Du må passe på at han kun kommer inn på det studiet som han har som sitt høyest prioritet. Så må du passe på at dersom han ville inn på medisin og ikke komme inn dit, men som andre prioritet så hadde han kanskje sivilingeniør NTNU eller noe sånt, så må han få lov å komme inn der, altså hvis han oppfyller poengsummen. Må du sortere da på studiepoeng og så se om det er plass? Yes, og hvordan, det er det som løsningen her. Hvordan vil du sortere deg? Vil du ha alle under ett, eller vil du skille de ut? Jeg ser for meg at hvis du har på en måte en sånn viss mengde folk som skal inn på et eller annet sted, da, hvis du da ja. Er fullt der fra før, så skal den gå til... Det er altså det du sier nå, det er helt riktig, og tenk dere... Vi skal nå... Vi har en forskjellig tilbud her, A, B, C. Og så har vi en kø av folk som etterspør disse tilbudene her. Hvis vi ordner den akkurat som du sier, i prioritet i opptakspoeng, så til han som tar først, så sier vi alt er ledig, hvor vil du gå? Og så sier han at er vi hit? Så står han der. Og så videre, og så etter hvert så begynner det å bli litt oppfylt her. Kanskje vi bare en ledig plass igjen på B. Du kom hit i køen. Nei, bort i her sted. Vi sier til han, hvor vil du? Hvis han sier B, så får han den plassen. Og da er B tomt. Her er vi B fullt. Og så spør vi oss, er det noen bakover her som hadde lyst på B, som har høyere prioritet enn han?
Og svaret er nei, for vi har sortert på prioritet. Men det skulle vært mulig at du skvisa ut han som var, så gikk han til på en måte neste prioritet, da? Ja, spørsmålet er, hvis han nå gjøken der valgte B, men heller ville ha A, sant? Men det løser vi med at vi bare har en kø. Og han personen her, hvis han heller ville ha A, da ville han, da, han personen her, han skal ha B, og han skal ha A, eller han vil helst ha A, så vil han ha B, så vil han ha F. Hvis vi legger han inn mange ganger, så han, fyren her, P, som vil ha A, P ligger på nytt igjen her, med, eller like bak. Trenger vi det? Poenget er at hans første prioritet, nei, vi trenger ikke tenke på det helt tatt. Vi tar hensyn til hans første prioritet først. Se her. Her ligger en person. Det her er sortert på poeng. Høyest her. Og han personen vil ha A eller B. Når han kommer frem i køen, så er det fullt på B, men ikke på A. Da får han A. For det er hans høyeste prioritering. Det der virker. Hvis det er ingen som vil på F, sender vi han til F? Nei. For han sier er vi helst til A. Greit, da går han til A. Så vi, altså hele poenget her er sortert på poeng. Og så er det også poeng til en kø. Min tanke først var en kø for UiO, en kø for Bergen og en kø for Molde. Ingen vits, du har en eneste kø. Så hele denne oppgaven her som høres litt kompleks ut, løser du med å sortere på poeng. Tenk deg, de står bak hverandre i kø, og han som står først er han som har fått mest poeng i Norge. Men han kan gjerne velge studie F, der det er åpent å komme inn. Det har aldri vært kø noen gang. Det er greit, det er ferdig med han i køen. Og den måten vil vi aldri fordele en person på et studie som personen ikke har som sitt øverste prioritet av de som fortsatt er ledige. Og her er det selvfølgelig, som jeg sa i sted, det er ikke noe sånn der dobbelt passering av fotoboks og andre ting, så her har vi enkle og ryddige data. Så løsningen, yes. Skal vi programmere det her nå og se om det virker? Det kan jo være vi finner noe vi ikke har tenkt på, men jeg tror vi skal klare det her nå. Så må vi ha en tabell. Jeg gjør det her for det er kjappere enn å begynne å gå inn i Access og fortelle hvor du skal finne denne filen. Kan begynne litt, så kan vi ta pause etterpå. Sånn, da har vi fått en fin tom fil. Create table design. Ja, nå lager vi en tabell med studie og opptak antall plasser. Studium. Det er en tekst, det er en kode som sier noen studier. Og antall plasser må vi vite. Og det er number. Kaller vi studier. Ok, vi kan legge inn noe her. Vi kan bare et bedre plass. Med UiO
Da vi få plasser vi da, slik at vi får det fullt. Litt fire plasser av Tromsø. Og så har vi SIV Ing NTNU. Tre plasser. Og så har vi IT i Molde. Der har vi fem plasser. Nei, vi tar tre der også. Ja. Og så har vi Norrøn, Molda, der har vi 12 plasser. Yes, og så må vi lage en tabell for søkere. Og det er søkernavn, søker-ID, vi lar det være en tekst. Ja. Poeng. Men det er vel dobbelt, ikke det? Eller er det integer? Nei, det er vel decimal, ikke det? Dobbelt, ja. Skal jeg ha noe mer den filen her? Nei. Fordi at i vår snillhet så tillater vi han å søke på et ubegrenset antall plasser. Vi kan selvfølgelig avsette plass for studie 1, studie 2, studie 3, men det er tungvint å håndtere, og så får vi tross alt en begrensning. Så vi skal si, her ligger det bare søker-ID-poeng. Vi saver den, og så gjør vi noe veldig smart. Vi lager en egen liste over hva hver enkelt søker på. Det er det smarte. Table design. Her skal vi ha søker-ID. Det må vi ha, vi må vite hvem det er. Og så har vi prioritet. Og det er numerisk. Det skal være én for det første studiet, to for det andre, tre for det tredje, og så videre. Og så studium. Tekst. Der vet du, da har vi den. Yes, da skal vi begynne å fylle ut det her. Vi må fylle ut noen søkere. Ja, vi trenger egentlig ikke den. Per, han har 50 poeng. Kari har 30 poeng. Nils har 40 poeng. Ola har 64 poeng. Kåre har 33. Anna 53. Else 54. Nina 55. Torbjørn har 36. Ja. Det skulle, sant, dette skulle egentlig vært et, i praksis vil dette være studentnummer eller personnummer, men vi bruker navn vi. Skal vi ha på noen flere? Ola P. Jens. Jens. Han er 55. Jonas. 39. Yes, det har vi en del. Og så må vi se på prioriteringer.
ideelt sett så blir det på plass. Vi trenger ikke plass til antall plasser. Vi kan gjøre sånn. Sånn. Ok. Per. Han prioriterer med den prioritet 1 med UiO. Prioritet. Ja. Det er litt... Så skriver P her også, sant? For det er ID'en 2. Det er med UiB. Og han tenker på at i verste fall så må han til Tromsø. Og kanskje med foran der. Så har vi Kari. Hadde hun mange poeng. Hun hadde 30 poeng. Hun er optimistisk og søker på med UiB. Og så søker hun på IT Molde. Kanskje vi skal skrive 2 IT Molde. Og så søker Kari på 3 Norrøn Volda. Så har vi Nils. En, han prioriterer med UITE. Den heter ikke, han lager ikke ketchup. Skal vi. Så var det Ola. Han vil på 1 med UiB. Og han vil ikke til Oslo for noen pris, så 2 så vil han til med UiTE. Og han håper på å komme inn på ett av de. Det er ikke så å gjøre noe annet det året. Så Kåre har 33 poeng. Og han vil 1 på IT Molde selvfølgelig. Og... to på Siving. Yes. Og så har vi Anna. Hun vil også på IT Molde. Og så vil hun på det skulle stå Anna. Så det vi gjør her da, så det er smart at vi gjentar. P søker på 3 steder, da får han 3 linjer i tabellen. K søker på 3, for 3 Nils søker på 1, for 1 linjer i tabellen. Og vi bare kobler sammen tabellen for å finne ut hvem som er søkt. Og det kan vi gjøre med en sånn query. Og da får vi fleksibilitet, så noen kan søke på 948 studier her hvis de vil. Det er helt greit. Det er maks 1300 studier, så de kan ikke søke på flere enn det. Men du kan søke på alle, kan vi tillate nå. Skal vi legge inn Else? Hun vil til med UiO. Ja, nå tar jeg og kopierer hele dritten nedover her. Og så legger jeg inn der. Jeg er veldig sure. Det var Else. Og så var det Nina. Nei, vi sier Else her og vi. Og så sier vi Nina, bare for å få noen data her, uten å måtte gjøre hele jobben. Og så var det... Altså det er klart, denne filen her vil være laget av et dataprogram som passer på at nummerne er i riktig rekkefølge, sant? Så dataprogrammet vil skrive det feltet her, og det feltet. Ut fra det studiestedet som oppgir. Så det er laget av et dataprogram, men vi dykker det inn her. Skal vi se, Nils 1, Ola 1, 2, Kåre 1, 2, Anna 1, 2, Else 1, 2, 3, Nina 1, 2, 3, Torbjørn 1, Jens 1, 2, Jonas 1, 2. Greit, denne ser fin ut.
Yes. Og hva kalte vi det? Vi kalte det søker ID, poeng og studium og antall plasser. Da kan vi lage samordnet opptak. Og da trenger vi bare en knapp. Så det står samordnet opptak på. Og vi må ha noe property her. Den her heter com.so. Vi har en event. Yes. Kom inn dit. Vi må ha et array over studieplasser. Det er helt åpenbart. Gym. Nei. Private heter det oppi her. Ja. Og så kanskje vi skal lage en type. Hva er greia med option explicit egentlig? Den sier at du må deklarere variable. Du får feilmelding hvis du ikke har deklarert en variable. Samtidig må denne der require variable declaration stå på i option-delen av access. Men du må ha begge deler. Det er litt smør på flesk. Hvis du ikke har den, så får ikke du feilmelding hvis du skriver x i stedet for y. Så det er veldig viktig å ha den. Altså, fordelen med, altså det er sånn fra gamle dager, så kunne du smekke en variabel uten å deklarere de. Veldig lurt. Men da kunne du også skrive feil, så blir det en ny variabel. Så det er jo selvfølgelig galskap å tillate det her i hele tatt. Derfor skal dere alltid ha option eksplisitt, og alltid ha krysset av i den options-delen, hvor NN finnes i 2010, på at du skal ha variabeldeklarasjon. For kunsten er jo ikke, altså, det er mye viktigere å få en feilmelding for mye, enn å ikke få en feilmelding. Yes, studieplasstype. Her skal vi jo selvfølgelig lage studenter. Det er et array som ligger inne i et array. Her skal vi ha en liste av studenter, sant? På dette studiet her. Men vi kunne kanskje si at det skal ikke stå dim, da skal det. Det gjør jeg ofte. Studiumet og antall plasser. Det må være en integer her. Og antall oppfylt. Antall studenter. As integer. Så kan jeg regne ut hvor mye ledig det er, og der er navnet på studentene. Det er jo ikke en krav i vår oppgave, men det er jo rimelig at du til slutt vil vite hvem som har kommet inn på hva slags studie. En type. Og da ja, men da ser det vinner det ser tilforlatelig ut. Og så må vi kanskje ha en private antall studier. Ok, her kommer vi inn. Glad og fornøyd. Nå skal vi, hva skal vi gjøre aller først? Jo, lese inn de her studieplassene. Og det vi skal gjøre etterpå, det er fordele og her trenger vi en sånn dim select stjerne from
Studentsøknaden har vi ikke. Hva mener jeg med det? Yes, vi... Ja, hva skal jeg kalle denne samboen nå? Vi skal ta pause nå om et sekund. Jeg skal bare gå ut her. Studentsøknader, jo det er en sammenslåing av søkere og prioriteringer. Og den skal vi ta før pause. Create hva sa jeg? De to? Add. Det her skjønner du, det her er utrolig effektivt i Access. Her skyter du med kanon på mål som trenger kanon. Vi vil koble sammen de to der. Ha! Så vanskelig var det. Da har jeg laget en join. Properties only include rows where the joined fields on both tables are equal. Det er det vi vil ha nå, sant? Skal vi se på hvordan filen ser ut? Ja, jeg må kanskje legge inn. Vi skal ha søker-ID her. Vi skal ha prioritet. Viktig. Vi skal ha... ja, vi kan ta inn poeng. Prioritet. Hva er studium for noe? Jo. Ja, kanskje det er mer logisk å ha den foran den. Det er bare pynt her, altså. Og vi må selvfølgelig vite hvilket studium... Ja. Da vet du. P har 50 poeng, kommer ikke sortert. Vi må tilbake sortere det. Vi skal sortere på... Descending på poeng. Og ascending på prioritet. Ha! Veldig vanskelig det her. Der. Ola kom til øverst. Med Med UiB som han søkte på først. Så Med UiB i Tromsø. Han gikk til Oslo. Jens kom her. Så kom Nina. Ja. Vi har et lite problem her. Vi vil ikke ha Jens, Nina, Jens. Hva skal vi gjøre med like poengsummer? Hva gjør samordnet opptak hvis to studenter har helt lik poengsum? Her er typisk som vi skal formalisere det. Men vanligvis er poengsum en decimal, sant? Så de vil ikke være helt like. Men hva vil de gjøre hvis det var helt identisk? Kan hende de måtte opp begge to, men hvis det bare er en plass igjen. Vi løser vårt problem her. Det kan gå til henne at samordnet og opptak gjør det på akkurat samme måten. Vi går til View. Og så tar vi søker-ID vekk herfra. Så legger vi det inn der. Nå mistet jeg et eller annet studium, kanskje. Sånn. Og så søker vi... Så de som kommer først i alfabetet vinner hvis det er to som har lik poengsum. Hvordan ser det ut sånn ut nå? Ola, Ola! Nei, vent litt. Jeg fikk ikke den riktig. Ja, vent litt. Nei, jeg vil ikke ha sorteringen sånn, sant? Jeg var Jens først. Ha! Det fikser vi, vet du. Jeg vil... Ta vekk den. Sette inn den. Der. Ha! Da får jeg det som jeg vil ha. Først og fremst poeng, så navnet på søkeren i alfabetisk rekkefølge. Hvis de er riktig ikke snudd opp ned, så er de som kom lengst i alfabetet først. De har kommet dårlig ut resten av livet. Vi kan gi dem en fordel her. Nei, jeg bare tuller. Så vi har en annen sortering. Da får vi Ola, Ola. Kommer øverst. Hvorfor det? For han har 64 poeng.
med UiB og med Tromsø. Jens har UiB prioritet 1, Tromsø så 2, kommer her med 55 poeng, så kommer Nina, alle hennes, Else, Anna og så videre hele veien nedover. Hva har vi gjort nå? Jo, nå har vi laget et ganske kompleks SQL-setning. Og en ting er sikker på at det er mye vanskeligere å lage den enn å lage den her. Dette er et utrolig effektivt verktøy. Når jeg sitter og programmerer nå, så bruker jeg det her hele tiden, og det er en veldig stor hjelp. Du slipper å lage masse detaljkode, slipper å styre med mange SQL-setninger, og du slipper å gjøre masse feil. Og så hva var det de kalte det her? Husker du hva jeg kalte det? Søkerprioritering eller noe sånt? Hva er det for noe? Det er søkerprioritering, jeg sier. Og så kan det være greit å putte en Q foran her. Slik at vi vet at det er en query. Så tar jeg. Og da kan jeg gå hit i oh ja, nå er det noe sånt. Hvorfor ikke får ikke design? Jeg må på home, ja. Uff, det design view. Hvorfor får ikke jeg... Hva kode er nå da? Ja, det kan jeg gjøre, men jeg vil ha... Q-søkerprioriteringer. Men queryen ordner sorteringen selv. Trenger vi si her. Den tar vi neste time. Tar vi pause til, ja, til halv. Det bruker vi nok en halvtime på å gjøre resten av programmet. Ja, det er fint.